alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med en ny bedroomsvideo. Og i dag skal vi ta og kjøre på med en utfordring. Så da ønsker jeg alle sammen hjertelig velkommen til Bed Wars. Dette er det første mappet som jeg noen gang spilt Bed Wars på. Men utfordringen vi skal ta og gjøre i dag, jeg sikkert en god del av dere som lurer på, og det vi skal ta og gjøre er å lage et hus. Nå søker det at jeg var faktisk det eneste laget med en spiller på. Jeg er alene. Så det er jo utrolig artig å være tilbake igjen til det første Bed Wars mappet jeg noen gang spilt. Dette har jeg spilt det sammen med Kime Place. Jeg tror jeg faktisk har spilt det samme mappen, det samme laget også. Vi skal ta og se på hva slags blokkmuligheter vi har her, og her har vi ikke så veldig mange blokkmuligheter. Som dere sikkert ser, så huset vårt kommer til å baseres på smooth sandstone, og det kommer til da å ta plass baki her, tenker jeg. Eller ikke baki, men litt mer borti her, sånn. Det kommer til å på en måte være sånn, hva skal jeg si? Dette er kult og stort hus, eller så kanskje ikke var så veldig stort, men i alle fall så ta og lage et hus. Det er det som er på en måte det utfordringen her går ut på. Så da har jeg gear meg opp. Jeg har fått dere masse gear som sverd, jeg har fått meg bue, fått meg en pickaxe og alt av gear som vi trenger. Jeg har bygget meg cirka en halv stack ut her nå fra min base. Vi skal ta cirka bygge oss cirka 16 blokk bortover her også. Eller ikke akkurat 16 blokk, men i alle fall skal bygge oss noen blokk bak hit, så vi kommer litt randre bak basen, ikke alt for langt. Så jeg skal ta og kjøpe så mange blokk som jeg overhovedet får til nå. Jeg får til en god del blokk, så vi har inventoryen stappet full med blokkstakker nå, så jeg tror det er i hvert fall nok til å lage et hus i Bed Wars. Så da må vi bare ta og ødelegge broa våres. Håper ikke jeg på døve nå, eller håper ikke noen skip med deg. Da ble jeg veldig, veldig lei meg i alle fall. Da ble jeg utrolig lei meg. Og nå er ikke mange blokks igjen, og nå står jeg på to hele blokks. Skal jeg så utvide den her litt randre så jeg ikke dør. Men vi skal ta og starte med den første blokken. Den skal være oppe her, 3, 4. Sånn skal da cirka jeg starte med, og så skal jeg starte med veggen som skal være her. Jeg må også ha en, selvfølgelig en platas som går ut hit nå. Hvor stor den her, eller hvor stort det her skal være? Si det du, si det. Det er jo det som er det store spørsmålet. Jeg tenker, ok, kanskje vi må ha en høyere opp likevel, siden vi skal da bygge et hus, først og fremst. Så da er vel nok den størrelsen at jeg har nok til at vi kan lage et sånt her hus. Så da gjør vi sånn, der, og så må vi bare hoppe ned. Og så må vi bare legge den her platåen. Skal vi se da, da gjør vi sånn, og så gjør vi sånn her. Her har vi døra, og så kommer det andre vinduet hit, og så går vi over. Åh, folk skyter meg allerede, jo. Folk skyter etter meg allerede. Du, da sier jeg, jeg har hent mat, og det var jo ikke bra. Jeg må jo ha mat, selvfølgelig. Jeg må jo ha mat. Men jeg vil fullføre huset mitt, kompis. Jeg vil fullføre det. Hallo? Ikke gå nærmere. Så utrolig artig, egentlig. Sånn, men det er jo bare den største pingla som det finnes, egentlig. Så jeg bare tar og kjører på med å bygge meg lenger ut. Jeg skal ha et veldig, veldig stort vindu her nå, som skal være sånn her. Og så er det vel rundt i området her, tenker jeg. Og så må jeg enda fortsatt lage den lille her nå. Det skal være en tovegg her nå. Og så skal det være en rute. Og så skal det være sånn. Der. Altså, for å si det sånn da, vi skal jo faktisk ta og så lage tak også. Så det må vi ha nok blokk til, og det tror jeg. Hvis ikke, så blir jeg litt lei meg. For nå har jeg jobbet så hardt med den her. Jobbet steinhardt, si. Steinhardt. Sånn her må jo enda nå, tror jeg også. Eller trenger vi egentlig da? Skal vi se, vi kan egentlig bare gjøre sånn her, kan vi da? Jo da, det fungerer sikkert fjell det her også, tenker jeg. Så da trenger vi bare å... der. Sånn. Og så skal den over. Og så må vi ha en plass, eller måtte bare komme oss opp her også. Det gjør vi sånn. Nei! Huset mitt! Huset mitt! Nei, huset mitt! Jeg hadde jo helt glemt! Jeg hadde jo seriøst
helt glemt det. Men huset her da kunne blitt så nice. Det var en superfin start da. Men ikke la deg lure, vi er ikke ferdig der. Jeg skal selvfølgelig ta og prøve en gang til. Og se her, nå er vi på et map som jeg aldri har prøvd da. Det er jo kjempespennende. Skal vi se hvor vi får tak i bronse, hvor vi får tak i iron. Det får vi tak i selvfølgelig her. Vi har to andre kamerater, og vi har bare to lag. Og det andre laget er på andre siden. Eller det her midten sikkert. Ja, men det her kan jo bli interessant da, for å se på hvordan det her blir. Om jeg får nok eller ikke. Nok blocks tenker jeg på da, og fullfører det. Så det regner jo faktisk iron her, vet du, fra det huset, fra det treet her. Det er sånn iron tree. Noen ønsker pengetrær, noen ønsker iron tree. Så jeg tenker vi tar og kjører bak her. Tenker vi tar og bruker opp absolutt all blocks som vi har nå. Bare og går bak her nå. Det blir ikke sånn fryktelig langt egentlig da. Men Worldborn er ikke så veldig langt nå heller. 3, 2, 1, 0. Og så går vi litt annet her nå. Ja, noen blokk cirka er vel nok. 45 tror jeg stopper på, så da vet jeg i alle fall at jeg er langt nok vekk. Så tar jeg samlet absolutt alt av bronse og iron. Oi, du, de kommer jo allerede her nå. De kommer. Åja, det er dem, ja. Der vet du, der tok de senga våre. Det skjedde så fort. Og hvor var det andre enn da? Hvor var det andre enn da? Andre enn forsvant. Det er jo sånn, vet du, det er jo sånn de gjør det nå, fordi jeg vet du. Det er jo ikke PvP lenger, skulle jeg si. Det er at de bare hopper over og begynner å ta ut, ja det. Nå er en spiller igjen. De spillene kommer garantert svømmende på. De kommer sikkert hytt opp igjen der, og kommer til å ikke få fred og ro for å si og sånn der. Og sånn at det blir vanskelig for meg også, å gjøre noe store framgangsmåte her nå. Ja, han får bare komme opp, altså, Jeg vet ikke hva han tenker, men han får bare gjøre det, Sånn, herlig. Det var i alle dager den her faktisk slo meg ganske heftig også. Jeg tar i alle fall og samler opp så mange blokk som jeg får klare. Oi sånn, der kom den ja. Fy flate, hvor fort den her kom. Jeg får ikke til å slå den. Hva er det her for noe? Men de sier at gode ting er tre, og det vil jeg se om stemmer. Så derfor tar jeg og kjører på med en siste gang. Skal vi se på hvordan det her kommer til å gå, og hvor egentlig iron og hele pakka. Er det oppi her, eller? Ok, det kommer ned her, ja. Det kommer ned her. Nå tar jeg absolutt alt av bronsestemmer, så beklager. Innskyld, det går bra, og her er senga i et krasj. Ja, det var et spesielt map dere her må jeg virkelig ta og si. Og tør å påstå kasse, ja vel. Så, men da går jeg ut cirka et halv stack med blocks. Så hvor mange var en halv stack her? Det vet jeg, men jeg går i alle fall en god del blocks ut. Jeg er litt redd for at kameraet mitt skal nå skru seg av, siden jeg har veldig lite batteri på kameraet. Så hvis det skrur seg av, så beklager jeg veldig mye for det. Men da vet du, da er hele laget mitt i midten og prøver å samle inn så mye gull og ting eller pakka og prøver å vinne. Mens jeg bare er bak her lowkey og bare, ja da, jeg skal bygge et hus liksom, så get on my level, bryr seg an. Men siden at det her er litt, vi får ikke så veldig mye iron her som vi gjorde på den første mappet, så tenker jeg vi må ta og begrense huset litt og ikke gjøre det så veldig stort. Vi kan heller ta og gjøre det litt avlangt, men ikke samme størrelse for å se det sånn. Så for eksempel at vi starter her, 3, og så går vi da ut. Nå må jeg bare huske på at jeg må bare lage en liten linje her, skulle jeg si. Her trenger jeg ikke å være da. Hva er det du driver med nå? Skal vi se her nå. Gjør sånn, 3, og så 4. Det var jo ikke nok til 4, men ja, ok, du bare hopper ned nå. Det går fint. Det går bra. Så da gjør vi sånn. Der. Og så lager vi heller det huset litt avlangt, i stedet for å ha et stort hus. Så da gjør vi der, sånn, og så lager vi enda et sånt, en sånn rute, og så går vi ned igjen her. Ok, det ble ikke så avlangt som jeg hadde tenkt egentlig, men det ble litt mindre, det håper jeg går fint. Vi tar bare og lager en liten vegg her, og så må vi vel ha en dør eller to. Det blir ikke sånn veldig stort hus, jeg trodde det skulle bli så lite. Ok, men det ble det. Det ble det mange her. Det ble ikke så stort som jeg tenkte, si. Det ble veldig lite. Ja, et hus er jo et hus, si. Jeg må i hvert fall fullføre det og bygge det i alle fall, da. Det jeg tenker nå, vi har ikke så mye god tid på oss heller. Så der, da vil jeg si meg egentlig ganske fornøyd. Jeg har bygd huset. Kanskje jeg har med litt detaljer her også. Sånn der og her, si. Legger jeg inngangsdøra her, og så har vi litt detaljer hit nå.
sette opp noen vinduer her også. Eller vinduer. I hvert fall lokka. Det ser jo ikke ut som et hus her, det ser som en liten tempel. Men jeg skal forklare for det, Det er ikke sjans til, Ta vekk dem her da, gjør vi. Vi tar vekk bare dem her, vi bare gjør det så plain som overhodet mulig. Og så, hvordan skal huset her være, skal du se. Starte i alle fall med her, sånn. Der. Der, og så inn i midten. Og så gjør vi det samme på andre siden. Der. Og så er det bare å gjøre akkurat det samme på andre siden. Så da, folkens, da får dere se Nordavind sitt hus i Bedwars. Such wow, oh my god, sier jeg bare. Every block counts, egentlig. Så jeg burde egentlig ikke ha mistet så mange, mange blocks. Men det går fint, da har jeg laget taket. Sånn ble det. Ble det totalt lattes, eller ble det bare rart, eller hva skal jeg si? Vi gjør sånn, da får vi i hvert fall litt perspektiv på hvordan det ble. Jo da, det ble jo ganske kult det her, vil jeg ta og si. Artig utfordring, si. Artig utfordring. Det ble faktisk utrolig nice da. Eller ble det ikke rønn nice, men det ble jo ganske lattes. Så da vil jeg si hjertelig velkommen til visning til absolutt alle sammen. Dette er da mitt Bedwars hus, som ser da ut sånn her. Det er veldig, veldig lite. Det har ikke passet så veldig masse, men hvis du satt opp en stige her, så kjenner du deg enkelt rett opp på loftet. Og her har du da litt mer plass da. Du kan selvfølgelig ha vindu hvis du ønsker det. Her har du største plassen, det er da på taket. Selvfølgelig, det er alltid den største plassen på taket. Det er bare sånn det er. Og her kan du ha kista, her kan du ha litt seng, her kan du ha senga. Her kan du ha craft table, du kan ha litt kjøkkenredskap. Du kan ha så å si det meste. Men da vil jeg i alle fall ta og gi tommel opp for det. Vi klarte utfordringen. Kjempebra. Det har vært et så veldig stort hus som jeg hadde hoppet på, men vi klarte utfordringen. Det var det som var hele meningen, å klare den. Og det gjorde vi. Nå skal vi bare gå YOLO MOLO Super Polo. Vi skal bare ta og hoppe ut. Hvilken farge er vi? Vi er rød. Vi er red. Vi er red. Sånn. Der ja. Ok, han overleder. Jeg skjønner godt hvorfor jeg ikke spiller så mye bedre hos lenger, ass. Fy flate. Men, uansett, før kamerabatteriet mitt dør, så vil jeg si tusen takk for å se på den utfordringen her av Bedwars. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne å abonnere på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Du får ta med meg på Facebook, du får ta med meg på Instagram, du får ta og legge meg til på Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så tar deg direkte dit, så du gjør det kjempeenkelt. Gjør det på 2 sekunder, så gjør det akkurat nå. Så får du ha en riktig fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig i morgen med en ny video. Ok? Ha bra!